Nå er jeg i Harstad sin nye aktivitetspark. Den befinner seg på bussterminalparkeringsplassen. It's really nice. It's usually a lot of kids that are playing. My friend and I, we are here to play table tennis, so it's really great for the city. Weather is very nice. Usually it's not so warm, but today it's exception. I think this is the great place where kids can enjoy and play with other when it's summertime, yeah. Does a lot of people come here? Not so much, but used to be. I don't know, maybe 10, 15 kids per day. Depends on the weather as well, but almost every day, yes. Do you feel like this city needs more activities like these? Of course. I think this is one of the places where we can play, like a ping-pong, tennis or something like this. Hva du synes om denne parken? Jo, jeg synes da den ganske fin og bra og sånn. Men man burde jo få flere fritidsplasser, fordi det blir jo ikke nok til mange barn. Bare en her, så man trenger jo kanskje flere. Hva du kunne tenkt deg Harstad kunne ha fått seg? Kanskje en sånn lekeplass, sånn som på Harstad-skolen. Der har de en spinner, men den har ingenting rundt seg, så det er veldig lett å falle av. Der jeg kommer fra har vi en sånn nesten likens, bare at da har den jernstang rundt seg og seta. Sånn synes jeg vi burde få oss her. Kommer du ofte hit til denne parken? Ja, jeg er veldig ofte i byen også, så derfor er jeg veldig ofte her. Jeg har vært her alle dagene på rad nå. Hva tid åpnet denne parken egentlig? Det er jeg ikke helt sikker på, men åpnet for noen uker siden eller noe. Ser du mange som kommer og benytter seg av det tilbudet her? Ja, og det er veldig mange ungdommer som kommer hit for å sparkesykle. Jeg liker nå å sitte her, være med vennene mine når vi sykler, så bruker vi å være her og sykle, så har vi det morsomt, ser vi på andre. Hva du synes om denne parken? Jeg synes det er ganske bra. Kommer du hit ofte? Ja, i ukedagene og i helgen. Så. Hva gjør du her? Sparkesykle med venner. Hvordan er du med skateboard? Jeg har prøvd det, men jeg kan ingenting på det. Synes du Harstad burde få flere sånne her aktivitetsplasser? Ja, det er jo blitt veldig bra oppe i Blåbærhaugen med sparkesykkelparken der. Ja, hvordan er den egentlig? Den er veldig bra, det er jo egentlig en pump track, men vi hopper jo der og sånn, gjør triks og sånn, så det er artig. Kunne du ha trikset sånn som han? Nei, ikke i nærheten. Hva du liker best ut av rulleskøyte, skateboard og sparkesykkel? Må vel bli rulleskøyte eller sparkesykkel.